Vegger som går parallelt med husets takstoler er som oftest ikke bærende. Mens derimot vegger som løper på tvers av takstolene kan være bærende. Ta bort både lister og karm når du skal blende igjen en døråpning. Om karmen er spikret, er det enklest å sage den av med et baufilblad. Lag en ramme av virke i døråpningen. Og sett stendere med en avstand på maks cc 600 mm. Nå kan den nye veggen isoleres, gipses og sparkles til en slett flate.